Som min far sa, å tro på Gud er å gjøre noe, ikke å lese om å gjøre noe. Så la oss ikke bare sitte i vår stol og lese om å gjøre noe. La oss gjøre noe nå, før det er for sent. Tida den er kort nå. Det tikker mot slutten, veldig, veldig fort. Vi har ikke lenge igjen. Han kommer ganske snart. Be Gud om å gi deg anledninger til å fortelle andre mennesker. Be han om å gi deg mod og styrke, kraft og visdom, innsikt til å gjøre det som er rett i denne tida. Vi trenger å fortelle mennesker i denne tida om det som skal skje snart. Det er så mange, mange mennesker som ikke går på denne veien. De trenger å høre evangeliet. De trenger å høre at de må vende om hvis de skal bli berga for evigheten. I Johannes 3, 27 så står det: «Et menneske kan ikke få noe uten at det blir gitt ham fra himmelen.» Og videre fra vers 30 så står det: «Han skal vokse, jeg skal avta.» Dette er en utrolig nøkkel i dette livet med Gud. Det er ikke det denne verden ønsker å høre, at de skal avta. Nei, de ønsker å høre det motsatte. Denne verden ønsker alltid å vokse, uansett om det er mennesker eller bedrifter eller forretninger. De ønsker at alt skal vokse, og de tror at alt kommer til å vokse inn i himmelen. Men det gjør ikke det. Men det denne verden får tilfredsstillelse av. Men i Guds rike, da er det helt motsatt. Guds rike, er det den som er ydmyk som er noe. Og de som er små i seg selv, de er størst i Guds øyne. I Johannes 12,20 så står det, og her taler Jesus om sin død, og fra vers 24 så sier han: «Sannelig, sannelig, jeg sier dere, hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene hvetekornet. Men hvis det dør, da bærer det rik frukt. Den som elsker sitt liv, han skal miste det, men den som hater sitt liv i denne verden, skal berge det og få evig liv. Den som vil tjene meg, må følge meg. Der jeg er, skal også min tjener være. Den som tjener meg, skal min far gi ære.» Her forklarer Jesus tydelig at vi må dø i oss selv dersom vi skal kunne bære frukt. Dersom vi skal kunne bli brukt til Guds rikes arbeid, da må vi knekkes i vår stolthet. Det kan være ubehagelig. Vi må være ferdige med vårt selviske liv. Det kan også være litt ubehagelig. Og vi må være ferdige med denne verden. Og vi må ikke elske denne verden, eller noe av det som er i denne verden, sier han. Dersom vi dør som hvetekornet, så vil det spire. Når frøet kommer i jorda, det er da det kan spire. Det er da det kan vokse og bli til noe som vil bære frukt. Da blir det ikke bare det lille kornet. Da blir det et helt aks med masse nye frø på. Og det er det Jesus bruker som et bilde her, for at vi skal forstå at uten at vi dør, så vil vi ikke kunne bære frukt. Men det er ikke det du hører kanskje oftest bli forkynt i dag, at vi må dø i oss selv. Jeg tror ikke det er det disse forkynnerne i dag
først forteller. Dette er ikke så gøy å høre for mange. Min far skrev ned to setninger som han syntes var viktig. Den ene setningen forteller de aller fleste i dag, både forkynnere og prester. Og den setningen lyder sånn: du kan komme til Gud akkurat sånn som du er, med alle dine synder. Den er jo fin å høre. Men den andre setninga, vi hører ikke så veldig ofte den. Og den er sånn: men du kan ikke fortsette å synde. Jo, Gud, han tar imot alle mennesker uansett hva de har gjort i livet. Men dersom du skal bli et Guds barn, så må du vende deg bort ifra denne synden som du har levd i. Du kan ikke synde og tro at nåden dekker over. Nei, nåden er der for at vi skal få tilgivelse når vi vender oss om fra vår synder. Jesus, han forklarer det tydelig gjennom hele evangeliet. Vi kan ikke leve i synd, sier han. Vi må vende oss bort ifra den. Da gir han oss ny nåde, sånn at vi kan starte på nytt sammen med han. Når du vender deg bort ifra dine synder og dine syndige veier, og overlater alt i Guds hender, når du legger deg i hans armer, da vil han omslutte deg. Jeg vil gi deg et bilde på dette, hvordan Gud omslutter seg rundt mennesker som overgir seg til han. Du har så mye du vil glemme, så mange ekko fra i går, så mange vonde ting å gjemme, så mange masker å ta på. Men midt i alle tunge tanker, så finnes det noen som forstår. Du kan si alt til Jesus, du kan legge alt hos han. Dine sorger har han båret, all i skyld har han betalt. Du kan si alt til Jesus. De menneskene som dør i seg selv, de som overgir seg i hans varetekt. Men først, hva vil det si å overgi seg? Jo, se for deg en krig. De allierte har vunnet, og fienden overgir seg. Da er fienden helt og holdent i de allierte sine hender, i de sin varetekt, og de er fullstendig under kontroll av de allierte. Det vil det også si å overgi seg til Gud. Da er det han som har kontrollen i livet ditt. Men tilbake til det med at Gud omslutter oss. Se for deg havet. Vet du hvor vått havet er? Havet er ikke bare litt vått. Det er vått overalt. Gud, han er som havet. For det at havet er ikke bare litt vått her og der. Nei, det er søkk vått. Hopper du i havet, så blir du ikke bare litt våt. Du blir ikke bare litt våt her og der. Nei, du blir helt søkk våt. Akkurat på samme måten er Gud. Han er ikke bare litt kjærlig. Han er kjærligheten. Kjærligheten er det Gud er. Og du er skapt
til å være gjenstand for denne kjærligheten. Dersom du overgir deg til Gud, dersom du blir i Han, dersom du legger ditt liv i Hans sine hender, dersom du hopper opp i Hans sine armer og overgir deg helt fullstendig til Han, da vil Hans kjærlighet omslutte deg, akkurat som havet omslutter deg. Omslutter deg når du hopper ut i havet og bader. Du vil ikke kunne fungere 100% i Gud før du skjønner og forstår hvordan Han omslutter deg, og hvilken kraft dette bringer med seg. Tenk over det. Nå skal jeg snakke litt om alle løftene som er i Bibelen. Og her er det mange løfter. Men her er det mange som misforstår også. Jeg tror mange mennesker mener at alle Bibelens løfter gjelder for alle. Ja, alle løftene gjelder for alle som lever etter Bibelen. Men for å ta et eksempel på dette ut ifra verden. Dersom du er ansatt i et firma, og dette firmaet har mange fordeler for de ansatte. De har mange goder, mange løfter. Men disse godene gjelder ikke for mennesker som ikke jobber i dette firmaet. Nei, det er kun for de ansatte. På samme måten er Guds løfter. De gjelder ikke for alle. De gjelder for de som lever som et Guds barn. Og som lever etter Bibelen. Ta salme 91 for eksempel. Dette er en fantastisk salme. Og der står det: «Den som sitter i skjul hos den høyeste, og finner nattly i skyggen av den veldige, han sier til Herren: min tilflukt og min borg, min Gud, som jeg setter min lit til.» Her kan vi se, her står det: «Den som sitter i skjul hos den høyeste.» Så er mitt spørsmål: sitter du der? Sitter du hos den høyeste? Er du så nær Han at du kan si det? Jeg håper du er det. Jeg håper du har gitt deg fullstendig over til Han. Og at du virkelig er der. Dersom du sitter der, dersom du er der, da er dette et løfte som gir deg det det står. Og her står det mange ting videre. Dette er et fantastisk løfte. Han berger deg fra fuglefangerens snare, fra pest som legger øde. Under hans vinger kan du søke ly. Han dekker deg med sine fjær. Hans trofasthet, den er skjold og vern. Du skal ikke frykte for redsler i natten, eller for piler som flyr om dagen, eller for pest som farer fram i mørket, eller for plager som herjer ved middagstid. Om tusener faller ved din side, og 10 000 ved din høyre hånd, så blir du ikke rammet. Du skal bare følge det med øynene og se at de skyldige får sin lønn. Du, Herre, er min tilflukt. Den høyeste har du gjort til din bolig. Det skal ikke hende deg noe vondt, og ingen plage skal komme nær ditt telt. For han skal gi sine engler befaling om å bevare deg på alle dine veier. De skal bære deg på hendene, så du ikke støter foten mot noe stein. Har du hørt sånn et løfte? Det er utrolig fantastisk. Det står også mer i salme 91 enn dette. Men bare disse setningene her, det gir oss et utrolig løfte som vi kan hvile trygt i og se at han vil berge oss ifra alt som skjer. Dersom vi legger oss i hans armer, dersom vi lever etter hans sine bud og regler. Du kan legge alt.
han vil aldri gå ifrå deg. Han går med deg gjennom alt. Du kan säga alt til Jesus. Du kan lägga alt hos han. Dine sorger har all i skuld har han betalt. Du kan säga allt till Jesus. Du kan lägga hos han. Han vill aldrig gå ifrå dig. Han går med dig. Nøkkelen til alle Bibelens løfter, det er at vi lever etter Bibelen, og at vi må være overgitt i hans vilje. Vi må være lydige mot hans sine befalinger, og vi må rette oss etter hans sine bud. Som Jesus sier det selv i Johannes 15, 14, så sier Jesus: «Dere er mine venner, hvis dere gjør det jeg befaler dere.» Tenk litt gjennom den. Vi er nødt til å ta kontroll over kjødet vårt. Vi må ta kontroll over alt som fører oss på den gale veien. Alt som i denne verden frister oss i små og store fristelser. For de er det mange. Og vi tenker kanskje mange ganger, det er ikke så farlig med de små syndene våre. Det er jo ingen som ser de. Jo, Gud, han ser alt. Og det er ingenting som er skjult for han. Og ikke la deg styre av dine følelser. Guds ord, det er ikke basert på følelser. Det er basert på sannhet. Følelsene våre vil mange ganger være i veien for at vi skal kunne leve dette livet rett. Og det er ikke alltid at vi føler for å gjøre det rette. Fordi det kan jo være flaut mange ganger. Og det koster oss noe å gå en annen vei enn det som alle de andre gjør. Når vi har gitt Gud en full overgivelse og har fått full tillit til han, opp av dette så vil det vokse seier over synd og hvile i din sjel. Da slipper vi å bære på våre synder og på alt som kjennes tungt. Men det er dessverre mange som går til Gud med sine synder og bekymringer. Men problemet er det at De tar det med seg tilbake. Først så går de til Gud med alle sine bekymringer og alle sine synder og problemer. Men de klarer ikke å legge det fra seg. De klarer ikke å overgi det til Gud. Så tar de det med seg tilbake. Og så fortsetter de i det. Og da vil de ikke få hvile. Vi må lære oss å hvile i Gud. Etter at vi har overgitt alt i hans sine hender. Se for deg at du har hatt en vanvittig slitsom dag. Du er trøtt, du er sliten, etter jobb, etter husarbeid og alt som kreves i denne hverdagen. Og når du da endelig skal legge deg i senga, da kan du kjenne igjen sikkert den deilige følelsen det er å krype under dyna og bare synke ned i madrassen. Og bare kjenne at du slipper å løfte en finger. Du kan bare slappe av i alle ledder. Alle dagens gjøremål, de er ferdige. Og du kan bare ligge og nyte behaget av madrassen som holder deg. Og du slapper av i hvert eneste ledd og muskel. Dette kan du gjøre fordi at du stoler på at madrassen
den holder deg. Du er ikke redd for at du skal dette gjennom madrassen. Dersom du hadde vært redd for å dette gjennom madrassen, og at den ikke skulle holde deg, da blir det ikke noe god hvile. Nei, da blir det som å ligge på nåler. Du blir jo anspent i hele kroppen. Det samme er det i forholdet med Gud. Dersom du stoler 100% at han tar seg av deg, da kan du hvile. Da kan du slippe å anstrenge deg. Og hvis du legger fra deg alt i hans sine hender, og klarer å legge det fra deg, og ikke ta det med deg tilbake igjen, og ikke dra deg med deg i hverdagen. Og en av de tingene som vi ofte er så flinke på, det er å dra opp igjen gamle ting. Gamle ting som du har vært igjennom, ting som du har slitt med tidligere. Jesus sier at vi skal legge det bak oss, og så skal vi strekke oss ut etter det som er foran. Så husk på å legge bak deg alt i livet ditt, men ikke ta det fram igjen. Legg det over på Gud. Så må du hvile i det, og så må du ikke ta det fram igjen. Når vi kommer inn i hans hvile for vårt liv, da får vi det virkelig godt. Vi kan også bruke våre barn her som et bilde. Dine barn er jo helt sikkert at de stoler på deg og har tillit til deg. Og spesielt når de var små. Når du fortalte dem at noe som de trengte å vite, så stolte de på deg. Eller at de var sultne og de ønsket mat. De tvilte jo ikke på at de skulle få mat. De minste i familien, de blir jo sørget for, slik at de skal ha det de trenger og få den kjærligheten de ønsker. På samme måte tar Gud seg av oss og alle sine barn, som har gitt seg over i hans sine hender. Da kan du være trygg på at Gud svikter deg ikke. Han vil ikke forlate deg. Han elsker deg med sin uendelige kjærlighet. Uansett hva du har gjort tidligere i livet, så legg deg i hans sine armer. Legg over alt, alle dine bekymringer. Alle dine synder legger du over på han, og du ber han om tilgivelse. Så kan du hvile i han, da kan du være trygg, uten at du trenger å bekymre deg for det som ligger foran. Husk å leve etter hans ord. Husk å leve etter hans retningslinjer. Da vil du kjenne at han vil være med deg, og at alle hans sine løfter, de gjelder for deg. Så tenk gjennom livet ditt. Husk å velge rett. Takk for at du ser på. Dersom du ser dette programmet på TV, på Gospel Channel nå, så kan du gå inn på YouTube på internett etterpå og se flere programmer hvis du vil. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube etter at de er sendt på Gospel Channel. Og du kan finne min kanal hvis du søker på John Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, så setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker, og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, så er du med på å spre evangeliet til mennesker som trenger å høre dette i denne tida. Og når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Så Gud velsigne deg videre i livet, og det du står i. Husk, valget vi tar, det er helt avgjørende for det som ligger foran. And when my feeble life is old.